vamos ya. Ya está, yo estoy chico. Det er som en spiss vinkel opp til høyre. Og så dit.
når vi kommer til den sløyfe der, så skal vi mot høyre. Det var kanskje på neste. Dit, og så skal vi dit.
ignorere det så lenge. Flink å markere. Så bra, Kripas. Fant du noe, Kripas? Fant du noe gøy? Hæ? Hva er sant? Hva er sant? Oi, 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 oi! Hva er sant? Å, du var flink! Å, du var flink, gutt! Bra, gutten! Altså, du var så flink! Oi, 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 så flink du var! Bra, gutten! Bra!